Hallo kjære venner, og velkommen til Dead Cells. Det er meg og Frida i dag. Hello. Hello. Og hello alle i chatten. Dette er jo et spill som er for det første veldig bra. Jeg driver an med det. Jeg har spilt mye, ikke rundt av det. Fordi det er jo et sånt roguelite-spill. Mm-hmm. Ikke sant? Hvor du får litt progresjon. Selv om du må begynne på starten hver gang. Så det er på en måte tingen. Yes. Så nå starter jeg helt fra begynnelsen. Dette er starten på spillet, men jeg har en del abilities. Åja, oh, for at du... Ja, ok. Du er med. Du er med. Ja, så du kan for eksempel... Jeg tror jeg unlocker alle tingene som er sånn movement abilities. Jeg fjerner musa, for den var litt irriterende. Sånn. Vi har allerede fått vår første spørsmål i dag, som lurer på hva... Han lurer på om vi spiller på Xbox. Jeg spiller på Steam. Ja. Så dette er PC-version. Dette her er random, hva du får av, stash i starten. Vi kjører Balance Blade og Skjold. Balance Blade. Jeg pleier ikke å bruke Skjold, men det andre var så dårlig. Så, og det er jo helt sikkert noen som kommer til å spørre om dette her utover i streamen også, men vi kan jo bare si det en gang til, bare sånn forgjort det. Blir det anmeldelse av dette her, Carl? Det gjør det. Det er litt sånn, jeg sliter litt med å finne ut når jeg skal på en måte si meg ferdig for å anmelde det. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Fordi jeg har liksom en track record nå, og jeg tror jeg har kommet til rulleteksten i hvert fall 95% av spillet jeg har anmeldt. Men jeg har ikke rundet det her enda. Og det er så vanskelig etter hvert. Så jeg har kommet til, jeg tror det er siste boss. Men jeg klarer ikke siste boss. Så jeg er sånn, skal jeg vente til jeg klarer siste boss, eller skal jeg anmelde det nå? Jeg tror jeg kommer til å anmelde det nå. Fordi det kan jo ta en evighet. Du er så crazy at du tar deg nå. Jeg tror det, altså. Det gjør litt vondt. Fordi det føles liksom mest riktig å bare bli helt ferdig med et spill før jeg gir en score. Mm. Men tenk hvis det tar en måned, liksom. Ja, jeg ser den. Men altså, hvis du selv føler at du på en måte er fornøyd nå, så tenker jeg at da er det greit. Ja, for jeg er jo veldig, veldig, veldig fornøyd med spillet. Jeg synes det er dritbra. Så det blir, jeg kan avsløre det med en gang, at det blir jo det blir en veldig høy score. Men ja, det føles litt sånn ukomplett å ikke runde det først. Så det er litt sånn vanskelig valg. Å, der var det sikkert. En kebab! Oh. Men vi venter med den, for vi har fullt liv. Jeg... Jeg skal prøve å følge med på chatten i dag. Skal vi se her. Scott Nini lurer på om du nok sikkert liker Jojo. Det rekner med at det er Jojo's Bizarre Adventure, for ingenting annet heter Jojo. Yes. Fantastisk over-the-top anime som anbefales varmt. Nice, jeg har ikke sett den. Nei, den er mest kjent for sine memes. Okay. For internett er veldig glad i, og det er en anime som er basert på dramatic poses, basically. Nice. Ja. Det er jo mange animer, føler jeg, men... Ja, men dine taler til et nytt nivå. Ok. Og det er veldig store, muskuløse menn. Aha. Som ofte... Du har en karakter, basically, som bare står og skriker av hype. Nesten, og så har du da en del sånn kule karakterer, og det er veldig stilig og veldig god. Anime da, så går det over på en måte, det går over flere generasjoner med folk. Aha. Mm. Yes. Pretty cool. Vi så, tror du det var før du kom på E3? Så ja. Vi de første par episodene av My Hero Academia. Ja, det var før jeg kom. Ja, og det var sånn. Det var sånne veldig dramatiske poses. Jeg hørte det skal være bra. Jeg må få sett det. Jeg må få sett mer av det. Oi, der fant jeg en drumstick. Oi. Det er jo litt sånn, jeg kommer ikke til å gjøre det nå, men du kan jo speedrunne det her. Og da åpner du sånne dører som låser seg i løpet av noen minutter. Oi. Så du kan ta sånne alternative veier hvis du er veldig kjapp. Men jeg har aldri vært så kjapp at jeg har klart å rekke en sånn. Nei, sånn som er litt sånn der ekstra tricky. Ja, jeg kunne jo liksom rushe gjennom og prøvd. Men jeg har ikke lyst til å rushe heller, fordi da mister jeg upgrades. Og ta en ting, ja. Så det er litt sånn trade-off som jeg ikke er helt komfortabel med nå.
Men kanskje vi kan prøve det etterpå, hvis jeg dør. Jeg har fått et spørsmål her fra The Dark Seeds SM, så jeg lurer på om Rune har sluttet å lage en nyhetsspalte. Jeg har ikke sett det etter jeg kom tilbake på ferie. Der er det vel jobbing med å prøve å finne ut hva som skal gjøres med den. Ja, det er litt... en liten pause. Kan jo si i hvert fall da, ifølge Rune. Ok. Så kommer det en reboot. Kanskje med et nytt navn. Så det er bare til å glede seg. Av nyhetsmagasinet. Yes. Forhåpentligvis om ikke lenge. Nå er jeg på sånn mellomsted, mellom levels. Så han der kan jeg gå og bruke i celler hos. For å åpne masse upgrades. Mm. Og jeg har veldig få av de, forløpig. Lutra 1992 løp, men vi kom til å lage en let's play av Ori and the Will of the Wisps når det kommer. Men det blir en let's play. Vi prøver liksom å ikke flødde kanalen med let's plays, men det kommer definitivt en anmeldelse. For hvis ikke Carl tar det, så tar jeg det, for å si det sånn. Ja, det er det flere som kommer til å spille, tror jeg. Ja. Så det kommer i hvert fall... Det blir liksom krig om den. Ja, det kan det. Jeg ga en av en terningkast 6 da jeg anmeldte deg. Ja, og da hadde jeg også gjort. Ja, det er så bra det. Det første. Det er pakt. Ja, fy for det. Det er helt nydelig. Så da har jeg store sko å fylle. I got hit. You got hit? Yes, first time. Oh no. Tror jeg. Ja, jeg savner. Jeg må ha noe bedre abilities. Jeg har liksom en sånn drømmebild. I det spillet her, for du får jo random items. Mm. Men hvis jeg får det jeg har nå, pluss en sånn der, hva heter det? Sånn ice, hvor du slår foran deg, og så, får du, så blir det et is. Ja. Den, i tillegg til det jeg har nå, er veldig bra. Yes. Synes jeg, ja. Det er sikkert, de som er pros synes sikkert det er veldig dårlig. Men det er liksom min strategy akkurat nå. Jeg føler at så lenge du finner den strategien som passer deg best, så er det er alltid nok til å si at du gjør feil, men ja. Så lenge det funker for deg, sant, så tenker jeg at da er det viktigste. Mm. Her er sånn time dør. Ja, jeg var 2 minutter og 32 sekunder for tag. Oi. Så kom inn den. Ja. Så... Jeg føler ikke at du har gått veldig tregt frem da, men det var jo sånn at du var og hentet kebaben og sånt da. Sant? Ja, sant. Så hvis jeg hadde bare rushet gjennom, så kunne jeg ikke det. Ja. Men jeg liker jo ikke å rushe, ikke sant? Så det er litt sånn... Det er vanskelig å rekke de. Det er sant. Det er sånn lore å stå på. Statue of the King of the Island. How could he see anything with that helmet on? Det er litt sånn humor i det spillet her. Det er jo ikke så mye av i Souls og sånn. Nei. Men dette er sånn Souls lore, bare med litt humor. Det er gøy. Ja, det er fint. Det er litt sånn. Oi, er det nye? Ja, det er det. Så vi får masse spørsmål her inn her i dag. Blant annet, vi kan også ta et fra Diglo Elsker du Bedingsa, som sier at han skriver takk for Hardcore. Gleder meg til å se alle episoderne. Jeg er akkurat ferdig med Kingdom Hearts 2 og begynt på filmen 3, 5, 8 og så videre. Nice. Du har fått veldig mye god tilbakemelding på Kingdom Hearts-serien din, Karl, må jeg si. Jeg har det. Det er veldig koselig. Det er sånn... Jeg er liksom vant til å være han litt sånn rare som har spilt i spillet. Og nå føler jeg liksom at jeg kan dele det med mange, da. Ja. Så det er veldig koselig. Jeg setter veldig pris på alt tilbakemeldingen. Og jeg kan jo si at jeg ligger ganske langt foran, sånn innspillingsmessig. Ja. Fordi jeg vet ikke om du har sjekket upload-siden vår på kanalen, Frida. Nei, jeg har ikke vært innom der på en liten stund. Hvor langt har du kommet nå? Den som bare vi kan se. Det er ganske mange listed Kingdom Hearts. Videoer her nå. Jeg vet hva, jeg så det da jeg publiserte... Det var vel noen der da jeg publiserte kosekveld for deg her nå? Ja, det var det. Det er ganske mange flere nå. Ja. Oi, shit. Men jeg ser om kan fortsette å ta et spørsmål her fra MH01, som lurer på hva vi synes om The Last of Us, og om vi kommer til å spille nummer 2. Jeg tror det er ingen i Level Up som ikke elsker det å spille, og jeg tror alle kommer til å spille når 2 har kommet. Yes. I agree. Oi, den der? Nei, det var ikke den.
litt. Hent opp sånn der ice bow. Mm. Og den skal visst være veldig bra, ifølge noen på internett. Men jeg kan jo for så vidt. Et eller annet forum på internett sa at det var bra. Ja, det kan du alltid stole på. Ja, ja. Så kan jeg... Nei, det kan jeg ikke. Hæ? Og konvertere items du har brukt før til gold. Mm. Det er nice. Jeg ser Luki Jonsen spør hva er friendkoden du kaller på Pokemon Go. Jeg har ikke spilt Pokemon Go siden trading kom. Jeg må skuffe der, altså. Carlo? Ja, jeg må skjerpe meg. Kingbing35 skriver at han har fått en ny gaming-skjerm i dag med G-Sync, gått fra 60 Hz til 144 Hz. Velkommen til en ny verden, og gratulerer. Oh yes. Og med da så kan jeg på at jeg har jo... jeg begynner jo i jobb på mandag. Ja. Som faktisk fancy Frida i voksen har fått til jobb opplegg. Og i den sammenheng så skal jeg, har jeg bestilt meg jobb-datamaskin. Og da var det litt festlig, fordi at jeg fikk basically beskjed om bare finn det du vil ha, og så går det greit på en måte. Bare innenfor rimelighetens grenser, jeg bare sånn, hva er det? Ja, hva er det? Ja. Men jeg har funnet meg en ganske snarsen datamaskin da, men så fikk jeg liste over at jeg kunne få meg skjerm i tillegg. Aha. Og så da tenkte jeg, ok, jeg kan velge mellom en 24 tommer standard 1080 skjerm. Okay. En 27 tommer ultra HD skjerm. Eller en 34 tommer ultra HD curved skjerm. Oi. Det er nesten så bra at det er litt kvalmt. Ja, og det blir for stort, vet du. Det er sånn, å sitte og jobbe på den blir jo helt håpløst. For jeg synes 2020 er liksom på grenser til for mye, og nå er det noen som synes at jeg har tatt et teit valg når jeg sendte en melding til deg som... Til det jeg skulle bestille, og så bare sånn, ja, ok, jeg kan ta enten 24 eller 27 tommeren utifra hvor mye penger som skal brukes på dette her. Og så fikk jeg tilbake igjen sånn, er det noe galt med 34 tommeren? Jeg bare sånn, nei, det er ikke noe galt med 34 tommeren. Og jeg bare er alt for stor. Og jeg bare sånn, ja, ja, ok, skjønner den. Men liksom, jeg bare sånn, er det noe galt med den grunnen til at du vil ikke ha den? Jeg bare sånn, nei. Er det for dårlig? Vil du helst ha 40? Nei, det er luksus. Ja. Det er en ting jeg savner med VG, så var det det at de kjøpte utstyret. Det var... Det hjalp. Jeg turte aldri kjøpe de beste gaming-PC-ene, det angrer jeg litt på. Det burde du gjort. Ja, jeg burde bare brukt alle pengene til VG på... Aha. På liksom... The most high-end shit. Mm. Og der var det en ny shop. De har to grenades. Mm. Luke Johansen lurer på hva som er våres favoritt Pokémon-spill. Tror jeg må si Gold og Silver for meg. Og da blir det Crystal hos meg. Ja. Og det er en grunn at det er nostalgien som tar litt overhånd. Og nesten samme spillet. Ja. Også. Bare bedre. Ja, det er ok da. Ja, det er jo egentlig det, når du sier det. Det er jo det beste, men Crystal fikk jo ikke en remake. Nei, jeg har skuffet over den. Mm. Men det er fint, det går fint. Jeg klarer meg. Har du spilt mye roguelike-spill, Frida? Overraskende lite, egentlig. Jeg har... hva er det som er på en måte reknet som en av de beste roguelikes, så hva er det det heter? Rogue Legacy? Oi, er det da? Ja, er det da? Ah, nei, jeg husker ikke. Så fort kan det gå i dass, altså. Uff da. I died. You died? Mm. Oh no. Og da starter du på nytt igjen da? Ja. Det er litt cash, i hvert fall. Ja. Jeg ser nok så lurer på hva som er jobben min. Jeg startet som, jeg skal ta doktorgrad, så jeg startet som PhD-kandidat, som det heter, PhD-kandidat. Og min jobb er forskning.
Og så... Ja. Men jeg er ikke helt sikker på akkurat hva jeg skal jobbe med enda, for da skal jeg diskutere på fredag. Men forskning, og selvfølgelig skal jeg drive med level up i tillegg. Det er ikke et spørsmål engang, så dere er ikke kvitt meg helt enda, folkens. Ja. Hva hadde podcasten blitt, liksom? Ja, men jeg kan ikke slutte der, vet du. Nei. Oi, der var det en ting. Oi, en ting? Det var ting. Det var en, ikke en kebab. Det er sånn, er det en ting du blir glad for å se i det spillet her, så er det kebab. Altså, en ting du er glad for å se generelt i livet, egentlig. Ja, det er sant. Jeg klager selv på kebab. Der var den. Frostblast, det var den jeg ville ha i sted. Ah. Ja, det gir mening. Fordi den gjør sånn, så kan du bare slå løs. Oi. Jeg ser også hvor jeg lærer lurer på om jeg må undervise, og jeg har valgt å ville undervise. Så jeg skal ha førsteklassinger på lab og passe på at de ikke setter fyr på seg selv, eller kaster syre på seg selv eller andre. Er det et vanlig problem? Ting å ta, altså... Nei, ikke et vanlig problem, vil jeg si. Men jeg er jo der for å hindre at det skjer. Ja. At det ikke skal bli et vanlig problem. Da har... Folk har satt fyr på ting. Ikke på seg selv. Ok. Men ting. Men det var bare sånn en liten... tullegreie. Så det gikk... Det har gått fint. Ja. Det går fint hele veien. Gutta sto på hele veien. Ja. Oi, her var det mye secrets. Så dette skal vi få til. Ja, så tar du det. Ingen, den ikke, ja. Ingen dødsfall. Nei. Den er ikke ute enda, da. Ja? Den bakom filmen. Nei, det er den ikke. Nei. Den kommer på fredag, tenkte jeg. Hei! Hvis du er en sånn Patronus. Yeah. Så kan du få en bakomfilm på fredag. Det kom jo også en forrige fredag. Ja. Om E3. Det var veldig kjøpt, for der er på en måte den som kom på fredag har jeg sett mesteparten av. Ja. Mens den som var på fredag om E3, den hadde jeg ikke... Den har jeg bare sett litt, opplevd litt av, så... Ja, det stemmer det. Du er jo... Du dukker jo opp sånn midt i. Jep. Og så forsvinner jeg igjen. Ja. Det er sånn lite fredag-kapittel inni der. Hello, ha det! Ja. Så var vi jo ikke så flinke til å filme under E3, egentlig. Nei, det er så mye sånn... annet som skjer. Mm. Vi var jo live nesten hele tiden. Men det er mye mat. Ja. Mye sånn, mye, se på hva vi sånn... spiser. Ja, og mye står liksom og står på gulvet og beveger oss til musikken som går i bakgrunnen. Ja. Er det? Nei, det er fortsatt Heavy Cross Ball. Mm. Not once. Jeg ser det har blitt noen... Ole Kri skriver at Frida på jobbintervju, jeg kan google, og det er... Jeg kan si at level up ble tatt opp på jobbintervjuet mitt. Oi. Som en ting de trakk, liksom lurte på hva var for noe. Og da ble... De var veldig positive over det, og sa liksom, ja, for dette er jo liksom formidling, og da kan jeg... Det er jo det samme om du lager video om spill eller snakker om forskning, liksom. Det er formidlingen jeg går på. Så jeg var jo... De synes det var veldig kult. Nice. Så ser jeg jo Warrior lærer i forhold til det, men sånn, Frida googler ikke. Google Frida. Ah. Ja, det er ikke helt der enda, men soon. Ja, soon. Soon til hjem. Da er vi tilbake igjen. Nice. Det var litt tidlig å dø i sted, ass. Jeg synes det var litt flaut. Det går fint. Jeg burde egentlig si sånn som det på GDQ, sånn that's never happened before. Nei, det har aldri skjedd før. Nei, det har skjedd før, men det er lenge siden. Nå har jeg sånn ice blast, så det er fint. Ja, det er... Jeg generelt er glad i sånn frost. Ja, det er ofte kult i spill. Ja. Egentlig alt som har med snø å gjøre i spill, liker jeg. Som snøverdener og...
tror kanskje til og med den snøverden I Mario Odyssey favoritten min der. Ja. Den som har de der runde, runde selene. Åh, ja, det er, og det så søtte. Ja, det det. Jeg måtte bare tenke meg litt om hva det var, men... det liksom bare... Åh. Det liksom bare sånne baller. Ok, da har jeg et diskusjonsspørsmål til folket her. Okay. For jeg fikk nettopp tilsendt en melding fra en venn av meg som skriver at du som gaming-ekspert, har du et godt norsk ord for verbet liksom, level up? Da, level up. Jeg tenkte liksom, å gå opp et nivå. Ja, det det mest norske du kan si. Jeg ville sagt liksom, gå opp I level, men det ikke helt norsk. Nei, sant akkurat da. Ja, gå opp et nivå, ja. Mm. Og der var det en secret. Hva sier chatten, tenker jeg? Vi kan bytte navn til gå opp et nivå. Ja, opp I nivå. Ja, velkommen til opp I nivå. Mm. The amulet. Den nice. Det visste jeg ikke før, før I natt, men sånne amulets gir deg også levels. Mm. Det kult. Ding skriver Balder 75. Jeg vet ikke, da har du helt rett I, da jeg mener. I'm noob. The one who wins. Not the one who wins. Not the one. I'm not the video game boy. Oi! No. Ok. Gikk bra. Ja, vi har kontroll igjen. Men da ser jeg at det noen som ikke mener at opp I nivå kan helt brukes, men jeg tror det den nærmeste jeg kommer. Nei, altså tror det. Mm. Men det vanskelig, men altså, generelt veldig vanskelig å finne norske erstatningsord for spillting. Ja. Fordi for eksempel gameplay noen som bruker spillbarhet, men det blir helt feil for meg. Ja, det litt sånn... Jeg synes Rune kjempeflink på å bruke norsk ord. Ja. Jeg bruker veldig ofte låneord, og da gir jeg egentlig dagetalen også, så det på en måte derfor det blir naturlig å si den anmeldelsen. Men Rune kjempeflink. Han snakker om helse og sånne ting. Ja. Ja. Nei, det vanskelig. Sånn spillbarhet liksom... Hva det? Det er jo gameplay også, liksom, rart ord, men ja. Det lettere å forstå, på en måte. Men hvor spillbart det? Nei, jeg vet ikke, det går an å spille det, liksom. Ja, det høres liksom sånn, jeg kan da kjøre, liksom. Ja, går det an, kan du spille det på en PC, eller hva? Ja. Jeg kan på en måte si, det spillbart hvis det mye bugs? Sånn, ja. Hvis det veldig mange bugs, så det liksom ikke spillbart. Men hvor høy spillbarheten? Sånn... What? Ja. Det høres ikke helt naturlig ut, skal jeg være ærlig. Nei. Men Spitfire sier spill. Det jo riktig oversatt. Gameplay. Hva? Ja, det... Kanskje vi kan begynne å si det? Spill. Ja, det veldig, veldig spennende spill I det spillet her. Ja. Det har vi da. Mm. Foreslå det for språkrådet. Bytte inn spill som nytt ord. Spill. Jeg fant en shop. Der hadde de granaten min. Men ikke resten. Nå trenger jeg bare en turret. En bra turret. Så er vi good. Mm.
Nå fikk jeg han som spurte om hva å level opp kunne være på norsk. Han holder visst på å oversette spill til norsk gjennom en crowdsourcing-plattform for oversettelse. Det har visst bare kaos. Ah. Ja. Crowdsourcing, ja. Ja. Hvordan funker det? Ja, da lurer jeg jo på, men det var visst kaos. Og det bare alle får tilgang til manus, og så oversetter de sammen, liksom? Ja, sikkert. Det hørtes kaos ut. Ja, ambisiøst skal prøve. Ja, absolutt. Men jeg spilte, men, det var noen som, det var på sånn der, så, hvor du spiller gamle spill uten å kjøpe de. Åja, oh ja, sånn så, ja. Sånn som jeg aldri har gjort. Men det var et spill, det var en norsk oversettelse av Super Mario RPG. Mm. På norsk, og det var veldig rart å spille. Men det var ganske bra gjort. Det var vel noen grammatikkfeil. Som at de hadde oversatt Star Road til Stjerneveien. Men, ja. Men det var i to ord. Ah, det er jo ikke det er riktig. Det er orddelingsfeil. Mm-hmm. Særskrivningsfeil heter det, faktisk. Det er korrekte ordet på. Er det? Er det ikke orddelingsfeil? Yes. Nei. Det er sånn elit-dud. Nei, nå går det dårlig igjen. Han har visst fått tilsendt masse bruddstykke av tekst. Aha. Og da blir det på en måte, hva er settingen, sant? Du får jo bare... Oh shit. Ok, det gikk bra. You okay? I'm okay. Oh, that's good. Yes. Crisis averted. Av en heal. Nei, hva skulle du si? Jeg skulle si, ta opp et spørsmål, så da kan jeg ta etterpå. Nei, ta det nå. Ok. Ariana 807 spør om du gleder deg til Pokémon Let's Go Eevee/Pikachu. Jeg gjør det. Jeg ser det er mange som er litt lunkende på det. Skriver også at jeg har tatt ut ferie på jobben for å kunne nyte å spille 100%. Aha. Da er dedikasjon, skal jeg si. Ja, det er bra. Jeg gleder meg. Men det er mest fordi det på en måte jeg er så glad i Red og Blue. Og Yellow har liksom... Jeg har jo ikke trengt en remake, egentlig, siden Red og Blue fikk det. Men det er liksom god grunn til å dra tilbake de spillene igjen. Med litt penere graphics. Ja. Og Eevee. Du er mest gir på Eevee? Ja, tror du på Eevee. Det er veldig søt karakter, da. Det er veldig søt. Jo. Og den Eevee-en i det spillet også er veldig søtt. Ja. Det blir nok Eevee. Jeg er ikke helt... Jeg er ikke helt sikker på hva jeg synes om det enda. Nei. Jeg er jo litt sånn avventende på den der Pokémon Go-delen av det. Ja, det da. Fordi jeg tror ikke det kommer til å være en bedre måte å catche Pokémon på. Men jeg synes samtidig det er ok at de eksperimenterer med det. Sånn fordi catching er på en måte bare vanlige battles med pokeballer. Det er sånn, jeg er åpen for at de gjør andre ting. Men vet ikke om det her er riktig vei å gå, liksom? Nei, det da. Men jeg er spent. Det er veldig nostalgia å spille Kanto. Grenade 2. Nei, et dobbelt. Oi. Det er katt for. Hvis jeg ikke at de kan. Snare. Order of the King. All persons presenting behavioral disorders, noticeable variations in their appearance, shall be imprisoned and hanged by the neck until dead. Hyggelig. Ja, koselig. If the prison doctor confirms the diagnosis of infection. Glad they added that for a second. I really thought we were talking about genocide. Lucky Jonsen lurer på når neste live podcast er. Og da har vi vel ikke bestemt. Nei, det har vi ikke. Nei. Vi
Vi har snakket om å dra tilbake til Tønsberg bibliotek en gang. Mm. Det hadde vært gøy. Absolutt. Ui. Og kanskje skaffe meg en... Jeg har aldri hatt en gaming-laptop. Nei. Men jeg har litt... Jeg føler at jeg kanskje burde skaffe meg det snart. Fordi jeg har litt planer. Mm-hmm. Sånn i lang fremtid. Som innebærer litt reising og sånn. Mm-hmm. Uten å si noe mer. Forhåpentligvis. Ja. Så da hadde det vært greit å ha en portabel PC man kan jobbe på og spille på. Da har du helt rett i. Min er sånn decently god. Ja. Jeg prøvde jo å streame en gang da jeg var hjemme, og da gikk jo greit nok. Mm. Da det var litt sånn kaos, men til bare gaming så funker det. Det er litt greit å ha. Hva er det? Jeg kunne ikke godt gjøre å kjøpe en jobb-PC med fancy grafikkort, så da ble ikke det. Men jeg har jo en hjemme som funker. Men jeg kan skjønne hvorfor du vil ha det. Men det spørs om at det er, for jeg kjøpte det jo fordi at jeg ofte er i ferie og sånn, så er jo ikke jeg i Trondheim, det er PC-en min. Det var derfor jeg endte opp med å gå til innkjøp av en gaming-laptop. Mm. Det skjønner jeg godt. Den tingen med laptop er at du må ut med så mye mer da. Mm. For å få samme kvaliteten som du ville fått ellers med en med stasjonær PC. Eller det begynner faktisk, det jevner seg mer ut nå. Det er ikke så gale som det var før. Nei. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg kan kjøpe noe som er liksom så bra som det stasjonære jeg har. Da blir det veldig dyrt. Akkurat da. Men noe jeg kan på en måte klippe på i Premiere, og spille i hvert fall noen spill på. Ja. Klipping er jo kanskje det verste, egentlig. Å, ja. Det vil si, animasjon er det absolutt verste. Det er sånn, det er ingenting som krever mer PC-kraft enn det, tror jeg. Det er ikke det du har lyst til å holde på med på en laptop uansett. Nei, det er ikke det. Oi! Det er skummelt. Oi. Ok. I think we're good. Nice. Good job. Crisis averted. Jeg har fått et spørsmål her fra Sinforce, som skriver noe som du har spilt gjennom Mega Man-spill i det siste, Carl, og som er fra den beste plattformspill-tiden. Har du sjekket ut spillene Little Samson, Mr. Gimmick og Euphoria? Euphoria som kom ut på NES samme tid? Nei, det har jeg ikke sett. Ingen av de, tror jeg. Kanskje de er verdt å ta en titt på? Men jeg har jo testet 20XX, som er ganske nytt. Mm-hmm. Og det er på en måte, hvis du har lyst til å spille et spill som Mighty No. 9, som er liksom en videreføring av Mega Man, så ikke spill Mighty No. 9, men spill det i stedet. Ok. Det er ganske bra. Det er også en roguelite. Så det er liksom Mega Man pluss roguelite. Kult. Ganske i stans. Ja, absolutt. Oi, da kan jeg velge sted. Jeg tror vi går til... Ramparts. Vi har fått et spørsmål her fra LokiDoki09, som lurer på når økonomi/oppdateringsvideoen kommer. Det venter vi på litt informasjon før vi kommer med en video, tror jeg. Mm. Så vi må bare få vite et par ting der, så bear with us, men den er på vei. Det er den. Soon, TM. Tipper starten av september rundt her. Ja, fordi det er noe vi venter på, svar på. Og lurer på hva vi tror er det neste spillet Svensen kommer til å anmelde. Jeg må si at jeg savner anmeldelsen hans. Han har en pause. Ja, han har det. Så, ja. Men han... Jeg er forhåpentligvis gjest i podcasten denne uka her. Ja, forhåpentligvis. Ja, jeg regner med det. Ja. Så da kan det være det blir litt snakk om WoW. Spørs det, altså. Så du skal nok høre Svensen få snakke litt om WoW, ja.
Han er vår fremste WoW-ekspert. Yes. Jeg tror han har prøvd seg på noen timer i WoW de siste dagene, kanskje. Men rykter om det, altså. Ja. Det var noe nytt som har kommet til å spille, har jeg fått med meg. Ja, sånn liten update. Ja, det var noe greie. Og noen små plot changes. Ja, det var bra. Liksom. Ikke noe viktig, da. Nei. Det er litt grann, vet du. Sånn liten sånn patch. Ja, en liten sånn content patch. Ja. La til et mission eller to. Par timer med gameplay. Ja, par timer. Par timer. Det er mye drit, altså. Hyfta. Så fornøyd med drops nå. Ja, den der. Skotte 99 lurer på hva spill han burde skaffe seg, enten God of War eller Nier Automata. Det er et vanskelig valg, ass. Oi, ja, det er vanskelig. Da spørs hva type... Der spørs det helt hva type spill du er ute etter, altså. Det er jo to veldig bra historier, begge to. Nier er mye mer sånn eksistensialistisk og weird. Sci-fi. Mer hack and slash enn det God of War er, faktisk. Ja. Mer, altså det er gameplayet som Platinum Games er kjent for i Bayonetta. Så kjapt, veldig kjapt gameplay. Combat system. Mens jeg vil ikke nødvendigvis si at God of War er rolig da heller, da, men det er litt tyngre. Ikke at det er vanskeligere, men at det er mer kraftig da, på en måte. Ja, det er mer sånn brutalt og treikt, på en måte. Ja. Uten at det er treikt på en negativ måte. Nei, det er bare i sammenlignet med New York Automata, der ting går veldig kjapt, så er det treikt. Så er det veldig forskjellig stil på de. Ja. Nier er jo veldig, veldig anime, mens God of War er mer sånn vestlig strongman design. Yep. Bare jevne de ut, ja, vi gjør det. Oi. Oi. Bare mye, guys. Jeg liker ikke han der. Oi, han er elite i tillegg. Det er ikke bra. Sånn. Han er deg, ja. Good job. Den var bra. Men hvor mye progresjon er det liksom for hver hver gang, hvis du skjønner? Det er ikke så mye. Nei, for det er jo random generert, sånn som det pleier å være i roguelites, er det ikke? Ja, stemmer. Så du, verden ser aldri like ut hver gang. Så du får på en måte en ny dungeon hver gang du starter på nytt. Men hvordan blir du da på en måte ferdig? Nei, jeg tror sånn det funker, så vidt jeg har skjønt, er at det er tre levels. Nå er jeg på min tredje. Mm-hmm. Så er det en boss. Og så er det tre levels til. Eller to, eller noe sånt. Mm-hmm. Og en boss til. Og så er det en level. Og så er det jeg tror er siste boss. Ok. Så du må liksom bare overleve lenge. Og bedre og bedre upgrades. Og bare prøve å stay alive. Hui. Men det som er progresjon, da, det er at du får sånne passive abilities. Så som i starten, så kan du ikke slå gjennom gulvet. Det får du etter hvert. Mm-hmm. Og du kan ikke klatre på vegger. Det var den siste jeg fikk. Den hjelper jo veldig, veldig mye. Ja. Så da var jeg veldig glad når jeg fikk den. Og så er det sånne ting som å få planter til å gro, så du kan klatre på de. Og teleports og sånne ting, som du får liksom etter hvert, da. Men ellers er det veldig mye... Oi! Enda en grenade. Så mange grenades at vi kan
kan begynne å selge dem. Ny. Men hvor mye er det som bevares mellom hver run da? Det kan du oppgradere. Ok. Fordi i starten så er det ingenting. Så kan du oppgradere at det er 3000 gold. Så kan du oppgradere den til 6000 igjen. Og 10000 som jeg har nå. Og... ja, hva annet er det du kan beholde? Det er ikke så mye, tror jeg. Men du får jo unlocket flere og flere våpen, da. Ja. Som du kan plukke opp. Du får jo liksom gradvis bedre våpen. Speaking of which. Oi. Men, å, denne her. Ok. Lukker dere null, jeg lurer på hvordan vi skal klare å få anmeldt alle de store spillene som kommer i oktober og til november. Da er alltid en struggle. Er det? For det er alltid for mange spill. For mange spill på høsten. Så vi skal gjøre så godt vi kan, jeg vil svare på det. Det er sant. Vi fikk jo, det kom jo den ene dagen i fjor. For alt kom. 23. oktober? 23. eller 29. tror jeg. Ja. For da var det Assassin's Creed, Mario og Wolfenstein på samme dag. Yes. Men vi har ikke jo anmeldet aldri. Yes, det går fint da. Så det gikk fint. We can do it. Så bare fordele det mellom oss. Jeg merker at jeg begynner å bli hyped på Two Point Hospital nå. Ja, en YouTuber jeg følger med på har spilt demo-greier der med de første fire nivåene. Ok. Og så jæklig kult ut. Så bra. Håper så det blir bra. Da er det vel du som skal få lov til å ta? 27. oktober var da, senere var det tusen takk. Ja. Vi var both wrong. Ja. Hvis vi tok average, så var vi nesten der. Ja, det er sant. Ja, det spørs om ikke det blir meg, altså. Jeg har spilt en del i Team Hospital i min barndom. Litt, har jeg hørt. Litt da. Ja. Men det har vært et litt sånn savn, den type spill. Ja, det er kanskje ikke så mye. Nei, for de lagde liksom Theme Park og Team Hospital, det var på en måte det. Sondre er her og lurer på om vi kan streame Stardew Valley, og da er det jo mulighet for der som er... Jeg prøver jo alltid å holde oss litt... I tida da, holdt jeg på å si, med streamene våre. Hvis vi plutselig står der uten, så kan det, er det et veldig godt alternativ. Det er jo alt jeg gjør for tida. Så... yes. Jeg er litt mer på mer enn Stardew. Yeah. Fortsetter på our thing. Yes. Ja, han der slutter. Dogtag har et interessant spørsmål her. Tror dere det er nødvendig å anmelde Red Dead 2, sånn med tanke på at folk antagelig kjøper det uansett hva som skjer i en anmeldelse? Ja, altså jeg tenker på en måte på anmeldelser som ikke bare skal du kjøpe det eller ikke. Videoer, liksom. Nei. At det også handler litt om å bare prate om spill, vise frem noe som er kult å snakke om, og sånne ting. Fordi så. Det er veldig mange som, min erfaring er at det er veldig mange som er interessert i å høre. Altså, du finner jo, litt sånn som vi er, for en del som sier på, sånn som på en måte, jeg vil jo gjerne vite hva Rune, eller Nick, eller Carl syns om et spill. Ikke bare fordi at jeg skal finne ut om jeg vil kjøpe det eller ei, men jeg bare finne ut måte, hva er det de setter pris på i dette spillet, og har noe å diskutere om da. Så jeg synes absolutt at et sånn type storspill som sikkert mange kommer til å kjøpe fordi de er glad i serien uansett, men det er jo liksom, det handler jo litt om at vi kan håpe seg like å snakke om spill da. Jeg også hører jo på en del podcaster og sånn de gangene jeg har tid til det. Og det er på en måte ikke for å få hjelp til hva jeg skal kjøpe at jeg hører på de, føler jeg selv. Nei. Det er mer fordi jeg synes på en måte det er spennende å høre diskusjoner om spill. Sette meg inn i ting jeg ikke kan så mye om selv, kanskje. Og den type ting, da. Mm.
Og det er jo litt da også, fordi at det er ikke alle spillene en får tid til å spille. Da synes jeg at det kjekt å se en anmeldelse, bare sånn, så kan jeg på en måte få med meg litt sånn hva det spillet går ut på, sånn at jeg kan snakke med andre om det spillet. Mm. Det er mange spill jeg kan diskutere med andre om, for eksempel Bloodborne og alle Souls-spillene, fordi at jeg har... Du har noen mennesker rundt deg som prater om det litt? Litt grann, ja. Og jeg har sett en del, del videoer med gameplay og lore som han her i huset, så det er jo litt sånne ting da. Mm. Og det er jo også... jeg skal også si at det er ikke alle som har spilt Red Dead Redemption. Det er ikke det. Nei, jeg har ikke spilt Red Dead Redemption, for eksempel. Så for meg så vil en sånn video være liksom, ok, er dette en serie jeg nå innser at jeg bør sette meg inn i? For eksempel, greit, nå var jo jeg hype på God of War uansett. På grunn av den traileren som var vist, eller den revealen som var på E3, så innser jeg at dette er et spil jeg må spille. Mm. Men Rune sin anmeldelse og hans måte engasjement rundt å spille gjorde jo at jeg innser bare sånn, jeg er nødt til å spille dette her. Det er ikke et spil som kan gå fra meg på en måte. Nei, God of War er egentlig et ganske bra eksempel. Mm. Fordi det hadde jo en dritbra showing på E3, men samtidig så hadde ikke jeg fått med meg at liksom det er noe annet enn mange av de andre spillene da. Så hadde jeg kanskje ikke testet det. Nei, for det er så mye annet som kom ut, sant? Så det var av og til vanskelig å få kontroll da. Og jeg skjønner jo at det er veldig mange som har spilt Red Dead Redemption som kom til å kjøpe det uansett. Men jeg synes alltid det er greit å... sjekke litt ut på stemningen rundt det. Mm. Oi, ups. Og hvis folk mente det ikke var nødvendig med anmeldelser, så hadde vel ikke vi hatt en jobb heller. Nei, da hadde vi... Hvis du kan si det sånn. Da hadde vi slitt med å skille oss ut, hvertfall. Ja. Hvis jeg skal gjøre det så direkte. Mm. Dogtag sier at diskusjon om spill er vel ikke en anmeldelse, men heller en podcast med... Ja, men jeg synes det er begge deler. Ja. Jeg synes en anmeldelse ikke bare handler om skal du kjøpe et spill eller ikke. Jeg mener det handler om å vise frem noe man er engasjert i på en eller annen måte. Mm. Og ja, jeg vet ikke, jeg føler ikke det burde begrenses til å være bare det. Nei. Selv om mange bruker det som bare det, så... Du har et fordel med en anmeldelse. Versus bare snakke om det i en podcast, er det at i en anmeldelse så kan du bruke lang tid på å finne ut hvordan du skal få fram alle tingene du har lyst til å si. I en podcast så er det veldig lett å bare, åh shit, jeg glemte å snakke om det, eller åh shit, ok, jeg glemte den, og ja, stemmer, jeg kan snakke om dette her. Du får det veldig mye mer kontrollert da. Og mye mer... Ja, du er sikker på at du får fram det du vil da. Mm. Som er bra her. Er noen plus, jeg synes det er så gøy å lage anmeldelser, av den grunnen at du får en... Det er jo en underholdningsvideo. Mm. For oss da, for meg. Jeg synes det er veldig gøy å jobbe med. Ja, same. Som er bra her. Prøve... Ja, jeg har brukt Oil Sword litt, så det kan jeg... Da. Thick Sword. Nei. Nope. Nei. Fornøyd med det jeg har. Det blir greit. Ok. What is next? Kanskje... Den? Nå kommer første boss. Skummelt. Det
Dogtex, at han legger seg flate med seg ekspertene, men vi kan være enige at vi gleder oss alle sammen til høsten, og da gjør vi. Men jeg vil ikke si at, du nødvendigvis tar feil. Dette er akkurat sånn som anmeldelser. Folk har ulike meninger om det. Ja, ja. For deg ser jeg på en måte da at du ser på anmeldelser som en som kun skal kjøpe spillene. Jeg er jo selvfølgelig helt opp til deg. Det er jeg, vi sier ikke at du tar feil. Vi bare ser at vi personlig ser på det på en annen måte. Men yes, høsten, good shit. Det blir veldig bra. Også, jeg har pratet om dette her på podcasten også, men jeg har blitt så utrolig glad i det der video-essay-formatet. Ja. Som blant annet Movies with Mikey har jeg begynt å se på. Okay. Han er så utrolig flink. Han snakker om liksom, han snakker om film, da. Han snakker om spesifikt veldig sånn populære popkulturfilmer. Mm. Men på en sånn måte som bare er så keen. Han får så mye ut av liksom store Hollywood-filmer. Det er fascinerende, for noen har bare en måte å snakke på som er bare helt sånn der fantastisk. Og for meg nå er det som jeg på en måte ser veldig opp til nå, jeg tror jeg tok det fra min podcast, er Dunkey, Video Game Dunkey. Jeg synes han har fantastisk måte å snakke om spill på. Mm. Han har ikke sett så mye på det selv, men jeg har hørt at han er veldig flink. Så han, jeg har fått veldig sansen for han. Jeg tror først lagde han bare veldig mye sånn fulle gameplay-videoer, men han liksom har laget sjukt mye bra. Det sånn, jeg så Celeste-anmeldelsen, han sa bare sånn, ok, I'm out. Dette her er bare fantastisk, og det litt sånn... Jeg synes det er veldig det er så inspirerende å se sånne. Så blir det folk som er så flinke til å snakke for seg, så blir det sånn, åh, dette vil jeg gjøre. Mm. Det er noen, jeg har sett sånne video-essays hvor jeg liksom har... nesten begynte å grine på slutten, fordi det er så bra. Ja. Jeg blir litt så rørt, bare sånn her, shit. Ja, sånn, ja. Shit, dette her betydde så mye for deg, liksom. Mhm. Dette er første gang jeg prøvde meg på en boss her uten turrets. Mm. Litt annerledes. Oi! Ui! Sånn teit skjold. Oh no. Snart ok. Jeg liker så godt stilen på det spillet her. Det er sånn der, jeg vet ikke hva det heter, men sånn, litt sånn simulerte pixels, liksom. Ja, gjør ikke det, ja. Har det et uttrykk, eller heter det noe? Jeg vil jo kanskje benytte meg av high-bit, da. Ja, men det er samtidig litt sånn... Det er ikke det. Nei, for det er på en måte... Akkurat som de er, de har en vekt mange av... Jeg vet ikke, jeg klarer ikke helt å beskrive det. Nei. Det er litt sånn som det der som vi så på E3, hvor alt er liksom simulert. Åh, ja! Det er litt av det samme, hvor det er veldig sånn partikeleffekter og ja. Veldig sånn levende. Det er en veldig kul måte å bruke den pikselerte stilen på, synes jeg. Ja. Ui. Ja, han er litt verre, altså. Det er så mye mer enn bare pikseler. Oi. Det glemte jeg å si, da. En ting som er veldig, veldig sterk progresjon i spillet. Du får jo flere heals etter hvert. Ja, ok. Så da kommer du liksom naturlig lenger. Siden du får lov å heale oftere. Skjønner. Hm. Oi. Jeg har ikke klart siste boss. Men du har kommet til siste boss? Ja. Tror okay. Jeg. Jeg tror jeg har kommet til siste boss. Skjønner. Mm. Broadsword. Jeg tok en energy drink for første gang på en stund, før jeg spilte inn podcast i sted. Ja, podcast. Ja, podcast, ja. Mm. Ja, det kommer en bonusepisode av Genovas vittner. Hei. Final Fantasy-podcasten til Audun og Jostein og meg. Bare til glede seg. Men jeg vet ikke helt når det kommer. Tror det blir neste uke i hvert fall. Men jeg merker at det er lenge siden sist, for jeg har blitt sånn der... Du blir sånn rar av å ta ja. Første gang på en stund. Jeg blir alltid litt sånn surret i hovedet, men det er sånn... Åh, liksom, håper jeg hvor er jeg, men litt sånn der... Du blir litt rar. Mm, det gjør det. Oi, da kan jeg velge hvor jeg vil gå. Stilt Village eller Slumbering Sanctuary? Village. Village? Village. Du er Team Village?
Ja, Team Village. Ok, da tar vi Village. Det er sånn, jeg blir liksom, jeg blir sulten, og litt sånn shaky. Ja. Og i tillegg så føles det litt som sånn, når du har hatt feber, men du har tatt noe for det. Ja. På en måte. Akkurat som du er litt sånn ekstra følsom. Det er litt sånn spesielt. Ja. Jeg bare kjenner at jeg, på en måte, jeg synes at det skjer for mye i hovedet mitt på en gang. Jeg blir litt så stresset. Ja. For mye energi. Mm. Oi. Oi. Det stedet her er litt skummelt, ja. Sånn Pirate Place. Pirate Place? Det var ikke så koselig village dette her. Nei, det er ikke så koselig. Sånn blodrød vann og... Alle disse time doors som ikke jeg får åpnet. It's not cool. No. You must get good. Yes. Then you must get gooder. Get gooder. Get goodest, faktisk. Yes, yes. Get goodest. Kan ikke du slutte å sende sånne bomber? Er det en som er litt feil med deg? Ja, han er litt slem. Ikke han? Men det går bra. Jeg har taklet vanskelige situasjoner før. Ja, du kan litt her. Ja. I'm a strong, confident blade man. Oh. Er det ulike vanskelighetsgrad i spillet? Ja, jeg tror du unlocker vanskeligere når du runder det. Ok. Men jeg har ikke gjort det enda, så jeg spiller på vanlig. Jeg er veldig imponert over sånn, det er veldig mange sånne, sånne roguelike-spill, hvor ja. Du merker at de er liksom lappet sammen med sånne pre, hva heter det? Med sånne, hva er det ordet? Biter. Ok. If you know what I mean. Kind of. Hva er ordet jeg setter? Det sa det i sted. I don't know. Presets? Ja, på en måte. Ah, hva er det ordet? Oh my god. Det er sikkert noen i chatten som vet det. Skjønner jeg. Ja, sånn. Hva heter det da? Sånn som Minecraft er. Minecraft er veldig mye. Ja, en sånn måten Minecraft sin verden. Autogenerert greie. Ja, autogenerert er kanskje ordet jeg tenker på, men... Men at det består av på en måte en del, på en måte... At det er ikke på en måte uendelig med varianter, men at det på en måte... Det var det fra Captain Salo, vet du. Procedurally generated var ordet jeg sa etter. Ah, ja, da er det... Ja, det er sånne spill. Ja. Har en tendens til å være veldig sånn, du ser hvor de er lappet sammen. Ja. Av biter, på en måte. Men det her føles så sånn hånddesignet likevel, da. Det er veldig imponert over. At det liksom, det føles ikke som en verden som er tilfeldig. Det føles som den er veldig designet. Det er kult. Så er det jo faktisk klart å lage den autogenereringen bra, da. Det er på en måte ikke noe som Chalice Dungeons i Bloodborne. Det er på en måte det samme. Men det er ikke like bra. For det blir liksom semi og kjedelig med en gang. Mens dette her er så mye, liksom. Fordi at hvis de er på en måte veldig sånn semi da, så blir det jo sånn der, ja. Nå kom til den delen her igjen, ja. Ja, det kan jeg ikke spør, og så på en måte, ja. Mm. Nå er jeg level 666. Oh, damn. Coming edgy. Er det ulike, liksom, ting, på en måte? At du har tre level sets, eller er det...
Ja, du har på en måte tre stats. Ok. Du har brutality, tactics og survivability, tror jeg. Ok. Så kan du liksom velge hva du vil levele. Kult. Men jeg har ikke helt skjønt hva som er lurt ennå. Om det er lurt å liksom dedikere seg til en eller alle. Stykk. Oi. Shit, nå må chatten bestemme her. Ok. Fordi dette er en cursed chest. Og hvis jeg åpner den, så blir jeg one hit killed. No. Altså, så lenge jeg ikke har drept 10 fiender. Så jeg må drepe 10 fiender uten å ta skade for å bli kvitt den effekten. Skal jeg gjøre det? Hva mener chatten? Jeg tar sjansen. Jeg måtte starte helt på nytt. Det er mange som sier do it. Skal vi se her. Åpne, do it, åpne, åpne. Tror det er flertall på do it, altså. Ja, det er da. Er det? Ok, vi gjør det. Du visste hva du kom til å få til svar, da. Ja. You have outraged the gods. Just one little hit and you're dead. One little hit? One little hit. Ok. Men jeg fikk ice bow. Kanskje jeg skal prøve den, faktisk. Oi, nei, det er pluss 20 damage taken. Det er ikke bra. Is difficult? Ok, vi prøver. Jeg kan la den ligge, så kan jeg hente den etterpå hvis den er for dårlig. Så spiser vi en drumstick. Nå er jeg litt nervøs. Ja, det blir spennende dette her. Det gjør det. Ikke det kommer noe rart. Ikke jeg klarer å defende mot. Ok. Skal jeg spille super defensivt? Where are dudes? Hvor stille her? Her står det han. Ugly gutt skriver stabbed him right in the chest. Aha. Since he was a chest, you know? Yes. Nei, ja, nei. Okay. Dette kommer ikke til å gå. Fordi nå begynner de å teleporte, og det er farlig. Shit. Jeg liksom, jeg ser jo på streamen, så jeg ligger jo litt bak. Så jeg blir liksom stresset nå. Ok. We are alive. Skulle hatt en turret her nå. Det er veldig dumt at ikke jeg har. Det er bare... jeg liker ikke de der som blir til worms. They kill me. Oh no. And we don't want that. Ok, det var bra timing. Ok. Stress. Veldig stress. My heart. Men her er noe. Jeg kan drepe noe her inne. Det er shop her. En kokk. Ja, men hallo. Det var hyggelig. Da lager jeg kebab og alt mulig. Jeg er så veldig sulten nå. Sånn IRL? Ja. Skulle spise noe før jeg gikk på. Ja. Jeg lagde en bra middag i dag. Tror du det? Det skal jeg snakke om da, ja. Eller er det dumt? Synes du det er dumt? Nei, du kan snakke om det. Det er lov. Okay. Fordi at jeg... Petter jobber jo, mens jeg nå har fri. Så da fikk jeg ansvar for å lage en matrett som han vanligvis lager. Og det er en sånn tyrkisk gryterett. Som da sto i steikovnen. Og ble good shit i dag i 4 timer. Oi, det er han. Nice. Hvis de her dør nå, så tror jeg at jeg klarer det. Kom igjen. Nei. En igjen. En fiende igjen. You can do it, Carl. Hvis ikke det kommer, men da kommer de der små. Nei. Liker ikke de. Ah, jeg klarte det. Klarte det. Good job. Thank you. Hva skjedde nå? Hva får du? Nei, jeg har fått alt jeg skulle allerede. Åja. Den cursen kommer etterpå. Og det er bare at du ikke dør? Ja. Ok. Skjønner. Ja, men kult. Good job. Thank you. Hvordan føles dette? Det føles bra. Ja.
Hytta stod på hele veien, så dette fikk vi til. Ja. Den sikkert bra, den bua. Men jeg likte den ikke så godt. Den var litt for sånn slow. Bloodsword. Han ikke sterk nok for deg, he? Nei. Trenger noe litt mer hardcore. Oi, kanskje den bra. Men den ikke litt... Vanskelig. Vi gidder ikke. Ok, nå spør vi i chatten om mye, mye forskjellig her. Er det noen som har peiling på elektronikk og kritvare i chatten? Spesifikt fryseboks. Fryseboks-eksperter. Fryseboks-eksperter, anyone? Fordi min har begynt å dryppe på undersiden. Lyfta? Yes, det ikke så bra. Så vi på utkikk etter nye nå. Bare sånn. Ja, det skal være kald, sier Klangland. Ja, da er han faktisk. Jeg vil tippe at det er kondens som samler seg på en av kjølelementene. Men spørsmålet er om det er en måte å fikse. For det er ikke mye. Det er liksom et par dråper i døgnet. Men det er likevel sånn. Jeg har tenkt, og det er frosten, ja, som folk sier, det er planen som holder på å spise ut av fryseren nå. Men jeg vet ikke om det vil funke. I don't know. Fordi at det er liksom... Jeg vet ikke hvor vatten det kommer fra. Men jeg skal teste avriming, og det jeg har funnet ut av, for jeg har prøvd å tenke sånn, ok, vi fikk denne her ganske rimelig på Finn for 2,5 år siden. Jeg kan se om jeg finner en ny rimelig på Finn, liksom. Og for de som skriver, prøv å google det, så har jeg gjort det, hvis noen som lurte på det. You don't tell the feeder to Google. No. Så jeg tenkte kanskje, ja, ok, jeg kan da sjekke om jeg får kjøpt en billig på Finn, da. For han koster ikke så mye under her. Men faen av meg å prøve å kjøpe noe på Finn den måneden her, når det er 15 000 studenter, eller hva det er, som skal flytte inn i Trondheim samtidig. Det er en dårlig idé. Fordi at alt blir utsolgt i dag, sekundet det blir lagt ut. Så jeg har liksom prøvd å følge med sånn, og sånn, åh, ok, Facebook ble lagt ut bare for et par timer siden, det er bra. Den kan jeg få. Du tar med den, sant? Good shit. Send en melding, og så bare sånn, nei, den er solgt. Bare, ja, men i svarte da. Så jeg har liksom øppet på gamet mitt og sjekket hele tiden. I dag var det en som var sånn, ble lagt ut for 25 minutter siden. Jeg bare sånn, yes. La, sånn, da er nok. Sånn, jeg må være først. Så har faen meg tatt. Det er sånn, hvem er disse folkene her som bor på fin.no? Kanskje de er sånne scalpers? Ja. Hvert har de, og så selger de dyrere. Klangene skal være det for seg tingen. Men problemet er jo da at vattnet kommer jo fra på en måte ikke... Det er ikke noe inni fryseren. Jeg vet ikke hvor vattnet kommer fra. For det er jo på undersiden. Og det er et sånn forpakningsgreie, så jeg klarer ikke å se akkurat hva som drypper. Så det er litt sånn... It's weird. Ja, Kravik skriver at du må sette på autosøk. Det har jeg, men problemet er at da du får varsel en gang per dag. Det er greit at du får varsel tidlig på morgenen, men når den blir lagt ut midt på ettermiddagen, så på en måte, så... På Finn-appen, ja! Hva? Finn-app, ok! Dette er, her er ting som jeg... Nei, det er de andre har sikkert. Ja, svarte! Jeg har ikke tenkt på hva en app engang. Ah, Finn, altså, de er fremtidsrettet. Hjelper for å åpne en gang. Ja, men i svart, altså nå, dette er jo... Dette skulle jeg visst i går. Da hadde jeg fått denne jækkelkriseboksen. Ja, det skal jeg sjekke ut for leiligheter. Og da bør du gjøre. Nei, men takk! Nå har jo chatten bare fikset... Altså, du har ikke fikset fryseren da, men... Sondre er her, skru fryseboksen fra hverandre, og da... Tror jeg ikke jeg skal prøve. Nei, Ole Kri, jeg visste ikke om Finn-appen, og det er litt sånn, for jeg har ikke tenkt på det, sant? For jeg er bare sånn, jeg har...
Ja, men brukt nettside, sant? Og selvfølgelig, hvis noen, jeg selvfølgelig skulle tenke på at det var en app. Fryser. Til salgs. Oi. The Crossbow X. Den var bra. Men jeg har ikke lyst til å gi meg med Frostblade. Frostblast. Goddammit. Nei, I can't do it. Can't do it. Jeg har levd ganske lenge også, så jeg har ikke lyst til å bare throw it away. Det skjønner jeg også. Mm. Oi, nei! Nei! Slutt! Darlene, vi skal prøve. Det finnes en reparatør du kan kontakte for råd og eventuell reparasjon. Ja! Men tingen er da at hvis jeg kan få en ny fryser for 500 kroner på Finn, og det vil koste noe 100 kroner å få en reparatør til å komme her uansett. Så tenker jeg sånn, er det worth? For den her var noen år gammel når jeg kjøpte den, og så er det sånn, Ja. For siden dette, fordi at hadde dette vært en ting som hadde tilhørt leiligheten, så hadde det vært greit. Da hadde jeg bare sagt ifra til utleier og bare sånn, hei. Har du lyst til å fikse den? Men det er våres, skjønner du. Da på en måte er det ikke så mye jeg kan gjøre. Nei. Fant jeg inngangen til et sted som jeg ikke vil til? Hva er det vi ut av? The Forgotten Sepulture, eller noe sånt. Her er det mørkt og kitt. Og du må jage sånne lys for ikke å dø. Ja, det er sant. Det er ikke noe gøy. Men shit, kanskje jeg må dit nå, for jeg brukte Village Key. Jeg skjønner hva Karoline snakker om, og ser at det er synd at det er så mye bruk å kast. Spesielt med at den bare drypper litt. Ja, da er jeg helt enig i. Da jeg er redd for, er da at da går vatten i elektronikken, og han begynner å brenne. Og da er sånne ting som er litt skummelt. Og i tillegg så er det, han står på tre golv, sånn at golvet blir ødelagt. Så da er det ikke en bra ting da. Så det er derfor vi på en måte, vi passer på å vaske hele, eller tørke under den hele tiden da, sånn at det ikke blir skadet. Men... You see. Men jeg skjønner veldig godt hva du mener. Hvis jeg ikke får tak i fryser ASAP, så blir det nok en... Det blir nok det som er... It's gonna go badly. It's gonna go bad? Er det new place? Ja, det er det kjipeste stedet. It's not nice. Jeg må ha en item til for å få... En bedre flaske. I need it. Sånn. Vet du hva? Karoline har faktisk helt rett. Det koster ingenting å ringe en repetitør og høre om råd, og det er ikke sikkert det koster mye å få nok til å komme og se på han. Vet du hva? Da har du helt rett i. Jeg skal ta og høre med... diskutere med min kjære, og så... Skal jeg faktisk ikke bare tenke at den er død. Du har bevist meg! Good job! Don't like this place. You don't like the place? Nei. What is the problem? Right. Oi. Den der kule karakteren synes jeg i det spillet. Hva er det? De er veldig fine. Hvis du ser de der... grønne lyset her, de går ut etter hvert, mens de gule, de er falt i. Og du må drive og slåss mens du har de grønne rundt deg. Ah, shit. Og det er ikke noe gøy. Nei, det skjønner jeg.
Så det var dumt å gå hit. Ja, vi bruker kjøre en brutality build. Brutality? Mhm. Synes jeg var litt vel brutalt til deg, eller noe annet, jeg vet ikke. Nei, det var ikke, det er ikke så pent å være brutal. Where do you go? Adrian, Lars, lurer på om det er noen av oss i level up som gleder oss til Super Smash Bros. Ultimate. Oh yes. Yes. You know it. Jeg har tro. Ja, same. Det er kanskje verdt å upgrade til. Jeg tror det er en såpass viktig serie for Nintendo, at de ikke kan la den gå bad. Tror jeg Sakurai har såpass peiling på hva folk vil ha. Og han har såpass peiling på hva han driver med. Så det er et av de spillene jeg gleder meg til mest i høst, Tafel. Ja, samme her. Jeg merker liksom at en del av de spillene som kommer i høst er ikke på en måte nødvendigvis mine spill, da. Som Red Dead Redemption og litt sånt. Da finner jeg bare alltid et eller annet koselig indie-spill, vet du? Ikke sant? Det blir forelsket da i stedet for, det er da jeg oppgir. Oi, jeg tenkte jeg skulle prøve meg på Red Dead. Men jeg har ikke spilt det forrige noe særlig. Selv om jeg vet at jeg burde. Ja, det er liksom da. Det er et av de der. Oi. Jeg ser Juni Noob spør hva vi syns om IGN Philip Mewshin saken. Ja. Vi pratet litt om den i podcasten i forrige uke. Men det har jo skjedd litt mer der, har jeg skjønt. Ja, de har jo funnet en del, de har jo gått tilbake igjen og sett på en del av det han har lagd. Det har jo vist seg at han har plagiert ganske mye. Ja, inkludert sin egen LinkedIn-profil. Wow, var det såpass galt? Det var såpass. Han har jo faktisk, det er ganske på en måte, det er nesten imponert. Ja. Men Uninub spurte om han fikk en passende straff. Hva er deres synspunkt på dette her? Hvis du plagierer, hvis du faktisk gjør det, så er karrieren din over. Ja. Det kan du ikke komme tilbake fra, for da har du på en måte brutt den tilliten som folk har til deg som journalist. Og da er du dønn, altså. Så det er helt åpenbart for meg at han burde fått sparken, men han fikk jo det. En ting er jo tilfeldigvis bruke en lik setning som en annen, for da skjer fordi at det er veldig mange standard måter å snakke om spill på. Eller, jeg har en del standardsetninger jeg bruker ofte, liksom. Da snakker vi også litt om i podcasten. Men når du systematisk har på en måte tatt ting andre har sagt, bare endret et par ord her og der, typ sånn som du gir på ungdomsskolen, og har gjort det lenge, på mange ting, så på en måte, da er det ingen sympati å få hos meg. Nei. Han la også ut en unnskyldningsvideo som var ikke så bra. Å, gjorde han da? Ja, den var ikke så genuin, og den var egentlig veldig teit. Ja. Så han har jo ikke, har ikke håndtert det bra i ettertid heller. Nei. Nei, det er sånt er kjipt, fordi det ødeligger for alle andre på en måte. Det gjør det. Og så er det jo en betrayal av alle folk du jobber med. Ja. Også. Det er en drittsak. Men jeg håper at det er at noe skal bli tatt tak i, da. At det ikke er en ting som det virker som at folk ikke synes at sånne ting er greit i det hele tatt. Og da er jo bra. Også synes jeg også at det blir litt feil å skylle på IGN der. Ja. Fordi det å liksom sjekke alle videoer
som alle andre har laget før du godkjenner en video, som redaktør, liksom. Det er umulig. Ja, det er faktisk helt umulig. Så det kan skje med hvem som helst, tror jeg. Så det er synd at det skjedde. Men jeg føler ikke at det da ødelegger for hele IGN, da. Jeg synes at IGN har fått litt veldig mye hat nå på tiden. Jeg synes det. Jeg vet ikke hvor det hatet kommer fra, heller. Nei, det er folk er litt sint på IGN. Ja, jeg har, liksom, jeg har prøvd å finne ut av liksom hva det er folk hater med IGN, men jeg har liksom aldri fått et veldig tydelig svar på det. Det er en del som skriver at de mener at de er kjøpt og betalt på en del av anmeldelsene. Ja, det er det ikke. Nei. Det må jeg bare si. Nå skal jeg ikke henge ut noen eller være veldig harsh, men det er bare tull å si. Ja. Fordi hvis det hadde kommet fram at noen var kjøpt og betalt, så hadde det vært en kjempesak. Ja. Og det, du må gjerne være uenig med anmeldelsene til IGN, men de er ikke kjøpt og betalt. Det er, sånn, det er en kjip ting å si til alle som anmelder spill, fordi alle har hørt det i hvert fall en gang. Sånn, så fort du liker et spill, så blir du anklaget for å være kjøpt og betalt, liksom. Hvis du liker et spill som ikke alle andre liker, eller hvis det er noen... altså, det er jo veldig... Ja. Du har jo... folk har ulike meninger om spill. Og jeg tror kanskje at noen har lett på å si, hvis de er uenige med det en anmelder har sagt, så er det bare sånn, åja, nei, de er sikkert betalt. Mm. Og så har det spredt seg, da. Ja. Hvis man skal tro på kommentarer på internett, så har jeg vært kjøpt opp av både Xbox og Sony og Nintendo, og jeg, så... Du da, ja? Ja, da. Det er synd, da, at det har blitt kjøpt opp så mye. Det er rart jeg ikke er rikere, si. Ja. Altså, det er en... Det er sånn, vær forsiktig med å si det, liksom, for det er en ganske alvorlig ting å si. Ja. At en person er betalt av et selskap for meningen seg, liksom. Det er ikke en kul anklagelse å bare komme med, sånn, litt nydelig. Jeg hører det en som ligger og lurker litt i bakgrunnen. Ja. Er det en Lars på besøk? Jeg er spent på om lyden fungerer. Vi kan høre deg i hvert fall. Ja. Good. Det er ikke noen high-pitched eller low-pitched. Kanskje Nei. Litt high-pitched, vet du. Si noe mer. Hei. Dette jo. Er Lars. Ja, det er litt high-pitched. Ja. Ok. Fordi det som er så sykt rart er at liksom... Sist gang jeg stilte noen av det her, på akkurat samme innstilling jeg har nå, da var den low-pitched. Åja, Lars på 10. Så jeg bare... Jeg skjønner ikke det, ass. Har du hatt det bra på skolen i dag, Lars? Ja, hvis jeg snakker litt... Treit, så kanskje det Nei. Høres bedre ut. Nei, jeg vet ikke. Ja, litt. Det var ikke mye. Du høres veldig søt ut da, det skal du ha. Ja, veldig søt. Ja. Hold on. Ariana 820 lurer på om jeg følger noen spesielle YouTube-spillere slash Twitch-spillere. Jeg skal personlig følge Gameboy Luke, Deligracy og The Sim Supply slash Flabaliki. Jeg følger The Yogscast, hovedsakelig Tom og Sips, Videogame Dunkey, og hele Rooster Teeth, basically. Hele Achievement Hunter og Let's Play-gjengen. Da begynner det å bli en del folk, inkludert Kraken. Hvordan er det nå? Nå er det bra. Da er det bra. Heila. Er det det? Bra. Ja. Good, da prøver vi på det. Så får vi se hvordan det går. Nice. Hvordan går det, Lars? Nei, det går bra. Jeg er bare sliten. Jeg jobber... 10 timer hver dag nå, så har vi sånn sommercamp hvor vi lærer en haug med kids og livredding og svømming og tjohei. Det koster mye energi, altså. Jeg skal ikke begynne å jobbe i barnehage igjen. Nei, det kan jeg se for meg er jobb. Det er gøy da. Så, not complaining. Men det er bra. Mhm. Du blir litt lenger på jobb i dag?
Ja, jeg måtte ta... Vi skulle ha en testtime, hvor vi tester nye som skal være med på kurs. Så må vi teste dem hvilket kurs de skal passe inn i, da. Fordi noen er jo flinkere, ikke sant? Mm. Og så måtte jeg plutselig bidra der. Og da... var det 2 timer ekstra jobb. Men det, for å si det enkelt, hadde ikke jeg gjort det, så hadde 47 barn stått der og bare... Ja, nei, da... Blir det ikke noen kurs på dere, da. Så... Det var bra du kunne ta det, da. Ja, ja, det var det, altså. Og bare do it for the children. Yes. Nei, det virker som du har noe å gjøre om det, altså. Fy fader. Det er dritgøy. Det er det. Men det er... Jeg jobber... veldig mye. Ja. Hvor mange timer i vek er det du har jobb? Det... Jeg tror jeg ikke annet slå. I dag, denne uka her, så er det sikkert 60. Tipper jeg? Ja. Altså, for ikke bli utmatt og sånn. Ja, jeg vet. Ja da. Det går... den har vi vært på før, holdt jeg på å si. Men nei, ja, det går greit. Jeg gjør noe jeg synes er gøy, da. Så. Det er jo bra. Ja. Det skriker litt mye, da. Så stemmen min er litt sånn low. Nå er den low-pitched i utgangspunktet nå. Selv uten voices changer. Ja. Det er rart hvor mye stemmen din forandrer seg ut fra hva du gjør, altså. Ja. Sånn, du blir veldig bevisst på det når du voicer ting. Mm. Sånn, når jeg våkner om morgenen, så har jeg liksom 1 av 3 stemmer. Mm. Jeg vet jo at jeg har en retail-stemme. Retail? Ja, når jeg er på jobb på dyrbutikken, så har jeg en stemme som er lysere. Ja, gud bedre. Åh, det irriterer meg noen ganger når jeg skal si ha det til folk og sånn, så er det sånn der, da hever jeg alltid stemmen veldig. Sånn, eller høyere, det blir sånn der, ha det! Det er sånn der, jeg bare... Åh. Litt sånn du sier ha det til noen du har forelsket i. Ja, jeg vet ikke, sånn, ha det! Det er litt sånn der... Åh, ja, og hver gang ser jeg bare sånn... Chill. Ikke... Ja. Det går greit, da. Siden får du lurt på å være ansatt, selv om jeg ser stedet næringsdrivende. Jeg er ansatt på de stedene jeg jobber der ute nå. Det er greit, da. Ja. Mens jeg er NK, er det ikke det heter, med Level Up. Men nå har jeg ikke gjort noe for Level Up på lenge siden. Jeg så det var en som spurte om Level Up. Jeg kan ikke svare på det. Jeg har null sjanse til å gjøre det nå. Og nå, på mandag, skal jeg operere mandlene. Oi. Oh, shit, da er du ute av spillet en stund. Da skal mandlene vekk, og da er jeg ute av spillet en stund, ja. Ja, det er... Jeg har hørt at det er vondt. Ikke for å få deg til å grue deg mer. Jeg, men... Vet du hva? Hver person jeg har snakket til har sørget for å synes på, å fy, det er vondt! Jeg bare, ja, skra, det er jeg veldig klar over å ha fått printet inn i huden, og jeg skjønner at det er vondt. Og, men jeg tenker sånn... Jeg skal klare å bite i meg det. I de 2 ukene, eller hva det er, det gjelder. Ja, ja, for det er veldig bra etterpå. Det skal være syk hele tiden. Det skal være veldig bra etterpå. Ja, så jeg håper at det går veien. Yeah. Ja, nok der. Så... Ja, så kan jeg spise is da, selvfølgelig. Det er jo... Masse is og suppe. Mm. Men egentlig er ikke det en god ting, for jeg tenkte at jeg skulle bruke det her til sånn der, til å liksom... brukte sånn der sånn gå ned i vekt diet. Ikke at jeg trenger å gå ned så sykt i vekt, men jeg tenkte å kvitte meg liksom litt med fettet, så kanskje det synes litt mer muskler. Ja. Mm. Yeah. Neida, men... Lars, du får vel en del smertestillende og sånt, sånn at du skal komme deg gjennom der. Ja, og så er det ikke starten, tenker jeg. Første dagen er det jo ikke ille. Da er du jo hypet på både en og andre, så det går jo fint. Det verste jeg har hørt er liksom etter 6-7 dager, for når skorpa begynner å løsne, så har du 2 åpne sår i halsen. Det er bare sånn at... Og da er det visst nok på krisevondt igjen, da. Så det er...
det er vondt veldig litt etter sånn 2-3 dager, og så går det sakte ned, og så løsner de, og så gjør det dritvondt igjen, og så og setter det så blir det bra. Ja. Hyggelig! For det som er med sånn, det har fått langt brev fra sykehuset, det er sånn at du får infeksjon i de sårene, og den infeksjonen, det er ikke sånn at man ikke får det. Du får infeksjon. Det er en sånn fast greie som bare skjer visst da. Ja. Det er sikkert fordi du må spise. Det er sikkert derfor det skjer. Ja, så du kan jo, det er litt vanskelig å holde da såret rent på en måte. Ja, ikke sant? Så det er liksom sånn som skjer, og da får man noen steder og sånn her. Så. Det blir spennende. Jeg tenker at jeg har mye å se på Netflix-universet. Så jeg gleder meg med det. Oi, ja. Vi får lade opp en masse TV-serier. Ja. Ja, ikke sant? Dags inspirasjon spør hvorfor jeg fjerner mandlene. Vet du hva? Det har jeg valget jeg har tatt etter at jeg fra i fjor jeg hadde vondt i mandlene konstant fra juli til desember, og jeg får vondt i mandlene, altså i halsen. Jeg tror... Bank i bordet, nå har jeg faktisk ikke hatt det siden sånn typ mai. Men før det, så var det jo hver andre uke, sånn konstant. Det er ikke noe for gøy, altså. Da blir man lei. Ja, det er ikke bra. Men når du har en mulighet til å fikse, så skjønner jeg godt at du tar den. Ja, da er det bedre å bare ha vondt i to uker, og så være ferdig med det. Ja. Ja. Vi får... Oi. Nå sliter jeg med andre boss her, altså. Han er litt hissig. Mhm. Er det diesel? Jeg vet ikke hva det er. Hører det litt sånn en buff-lyd. Diesel er også... Meg, ja, hva sa du? Ja. Nei, det var en som sa bare ta det fra meg, Lars, jeg har hatt vondt i mandelen siden de blir fjernet. Nei, det skjønner jeg godt, for når de er borte så har de ikke vondt i dem lenger. Nei, det er sånn. Er fantomsmerte i en ting? Ja, det er det. Det er både en ting og et Metal Gear-spill. Ja, hva skulle du si? Nei, Diesel er jo special guest star i neste bakomfilm. Ja. Ja! Fikk du tatt med... Ja, jeg er oppfordret. Fikk du tatt med... Det er så morsomt det jeg ser klippet om igjen. Kan jeg få noen spoiler selv om ikke alle får sett det, sikkert? Ja, jeg bare spoil. Sånn, ja. Det er liksom sånn der, jeg filmer en gjeng med sauer, og så filmer jeg ned liksom på dere to, kaller dere sorte for dere kommer sånn liksom svartkledde og bare, og så filmer jeg ned på Diesel, og så bare ligger Diesel og vrir seg sånn fy i veien. Altså, han ligger i veien og gnikker seg ned i søksøla, liksom, eller i grusen, da. Det er bare hele den sjansen er litt sånn her, fra det ene til det andre, så er det sånn, ja, careless. Det er veldig morsomt. Ja. Dogs don't give a shit. Mhm. Vi snakket om bruset i dag. Vet du, jeg har fått en ny favorittbrus igjen. Åh! Oh. Moselle Light. Ja, den er god. Det er helt sjukt hvor god den er, og det som er digg med den også er at den har jo litt sånn fruktjuice i seg, så den er jo ikke 100%, altså den har jo ikke null sukkerarter i seg, den har jo litt, ikke sant? Men den er digg, ass! Jeg synes at Moselle er en undervurdert brus. Ja, jeg kan se den. Jeg har ikke drukket noe lignende, jeg prøvde det nå i tidligere denne uka her, og jeg har ikke drukket det siden jeg kan ha fått det på et eller annet sånn som en alkoholfri velkomstdrink i stedet for champagne, skjønner du hva jeg mener? Ja. Og det er evighet siden. Så... Ja, og da var det sånn, ja, helt ok. Så det var jo... Å, tro på. Åh, jeez, det er den grønne, ikke sant? Kiwi-brusen. Grans Tropo. Det var jo favorittbrus da var liten. Hvis det er den. Jeg også husker Tropo som veldig god. Og noen kiwi-smak. Kan jeg få lov å komme med en liten humble brag?
Yes. Jeg har et ganske bra run nå. Hei, ja. Oi, nice. Oi. Hva skjedde nå? Jeg aner ikke hva du spiller. Oi. Er det platformer, eller hva er det? Jesus, hva skjer? En roguelite, det er en dead cell, satt der, oi. Ah, jeg burde ta skade, jeg vet ikke hvorfor. Ta jeg skade! What's happening? What's happening? What's happening? Where are you? Ah! Ljus. Du er jo, du synes jo ikke. Åh, det var waste. Måtte jeg bruke en healing. Akkurat det jeg sier at det går bra, vet du, så bare... Ja, ikke sant. Må ikke brag... Nei, nei, nei. Nei, tumble brag, sånn. Never do it. Nope. Nei, men jeg skal si at det er derfor jeg jobber i sektoren nå, for jeg vet at jeg skal liksom ha fri i to uker. Kommer til å ha det vondt, men jeg skal ha fri, liksom. Mm. Det gjør ikke noe jobb. Nei. Kan du lage level app, ja? Fader, det har kommet så mye bra apps også som jeg driver og spiller på tiden. Er det? Ja. Brettspill og... en sånn puzzle, eller hva kan det, puzzle, sånn... ...full game, sånn... Ja. Det er kanskje sånn... bare en sånn tanke da. Men etter at du har blitt frisk etter vandrene og sånn... Kanskje kunne finne en måte å gjøre level app mindre jobb for deg? Sånn... gjør det lettere å lage, liksom? Ja, altså det jeg tenker at liksom, level app må være veldig, veldig kort. Man kan ikke gidde å se en annen mens av en app, tenk at det må være kort. Ikke sant? Men det gjør at det blir redigering, ikke sant? Ja. Og det er... det å spille inn er for så vidt ikke noe problem. Nei, fordi kanskje liksom... det kan jo noen kunne klippe noe av det for deg, for eksempel. Ja. Ja. Da har vi liksom... oi, vi har tendens til å klippe alt selv. I level up, men det er ikke sånn at det må være sånn. Jeg tenker at det er også en del av jobben, i forhold til liksom, den lønnen man får også, så er det liksom det en del av jobben. Jeg tenker at liksom, hvis jeg skulle gitt bort klippjobben til liksom, noen, så bør jo de ha halve lønnen min også, ikke sant? Ja, det kan du kanskje si. Så... jeg vet ikke. Nei, det har kommet en del kule der nå. Det er et nytt spill som jeg enda ikke har begynt på, som jeg tenkte jeg skulle teste. Det heter Radiant One. Jeg har ikke fått begynt å spille det nå. Men det ser... spennende. Det er en... walking simulator. Det er sånn, det er bare det som kaller det på en måte. Det er et spill som... ja. Det er vel et eventyr... eller adventure game. Det er sånn story... story-drevet, da. Så er det noen mystiske elementer og sånne bilder på, så det er... oi! Ja. Ja. De som har laget det, har jo laget en annen spiller som ikke bruker, som heter The Wild 8. Som dere har hørt om det. Nei. The Wild 8 var faktisk på salg Steam her nå. Så det er feil. Ta en helt feil nå. Men søk gjerne opp The Wild Day. Det er et spill jeg har veldig lyst til å prøve igjen. Det er et survival action adventure. Det er et fly som krasjer et eller annet. Veldig kul grafikk. Så er det cool. Ok. Ja. Og så er det litt sånn... jeg føler det er litt annerledes enn andre sånne survival games. Det er jo en del av det nå, så du må jo på en måte skille deg ut nå. Ja. Men det er, jeg vet ikke hvordan det står ut til nå, men det er veldig bra at du ikke får skille deg ut. Så
Hva heter det, sa du? The Wild Eight. Google det, se grafikken. Du ser, det er skikkelig sånn... For meg er det veldig tiltalende, sånn grafisk. Det er sånn... hva skal vi sammenligne med? Men... Vi får søke opp. Google det. Nå blir det spillet her veldig vanskelig. Jeg er på siste bane før den bossen ikke er klart. Ja. Så nå er jeg rett før så langt jeg har kommet. Ok. We're fine. Ja. Well, det er i hvert fall inspirert av sånn som Diablo på Don't Starve. Ah, oh, nice. Så, Jeg så forresten noen har spurt om We Happy Few. Det sitter jo Nick med. Ja. Så det er jeg spent på. Det har jeg hørt blandet ting om. Det er så veldig sånn, konseptmessig kult. Ja, så jeg bare håper at de har fått resten også. Men... Oi. Det er sånn at han får en monument i Valley. Og du har spilt, aldri anmeldt. Monument Valley har jeg anmeldt til Løvla. Ikke Monument Valley 1, men 2. Jeg er litt spent på det. Det er worth it, more not. Yep. Kan jeg komme med en anbefaling? Jeg vet ikke sikkert om jeg skal ha å si noe. Siden jeg hadde anbefaling sist i podcasten, så tror jeg ikke jeg skal ta noe på torsdag heller, men... jeg har nettopp, jeg tweetet av deg, jeg har sett en anime-serie de siste dagene. Ja, det sa jeg. Ja, som heter Violet Evergarden. Og den ligger på Netflix, så den er veldig lett tilgjengelig, så det kan jeg ingen skylde på da. Den er veldig... Jeg tenkte at jeg skulle prøve å komme litt inn igjen i the anime game igjen. Mm-hmm. Og søkte opp sånne best of 2018 anime, og denne her dukket opp alt. Og det er en veldig sånn... koselig, på en måte. Han har i hvert fall en del koselige deler, da. Der jeg følger en jenta, som blant annet går i krig. Og på en måte hennes historie videre når hun hjelper en del folk, da. Og det er en veldig, veldig koselig serie, så anbefales hvis folk trenger noe å se på. Den er 13 episoder lang. Det er overkommelig. Absolutt. Så 13 ganger i 20 minutter, så er det ikke så langt. Så er den veldig melankosk. Han er ikke... Det er ikke en feel-good-serie, men han har sine veldig fine... moments. Så det er en sånn... Jeg har jo suttet og grenet en del. Best, så det er en sånn... Det er en sånn Wii-serie, på en måte. Jeg tenker at det er de beste... beste sånne filmer og sånne filmer. Det er rett og slett. Det er mye feelings. Ja, det er mye feelings. Det er ofte... Det er ofte mer gittig. Så det handler veldig mye om formidling av folks sine følelser og sånt. That's good shit. Og så er jeg også på, tilbake på en anime-serie som jeg har sett en gang før, men jeg kom aldri helt igjennom sånn to. Som jeg synes er fantastisk. Og da er en som heter Mushishi. Som er en veldig mye. Mushishi, det er en serie som går ut på at verden er... I verden så finnes det en del sånne små slags spirituelle kind of skapninger som heter Mushi, som betyr jo bugs, altså insekter, mm-hmm. Som bare noen folk kan se.
Og dette høres veldig ut som en sånn der, å, det blir sånn action og sci-fi eller et eller annet sånn unaturlig greie. Dette er den vakreste serien som er, nesten. For han er, dette er en, basert på en manga som er sånn, det som heter seinen, som betyr mer voksen, har et mer voksen, får et mer voksen publikum. Så det er veldig, tempoet er ulikt alt annet du finner. Det er veldig rolig, det er veldig, det er bare vakkert, og det er veldig mye stilige historier som er fortalt veldig kult. Og for deg som på en måte ikke liker anime på grunn av at du har alle disse her, folk som står og skriker til hverandre, og det er fast-paced action og cute anime girls og moe og alt dette her. Dette er alt annet. Dette er bare vakkert, nydelig, og sånn som Captain Saru skriver, at alt er håndmalt akvarell. Ah. Fantastisk. Kult. Mm. Jeg liker noen anime-serier prøver seg på litt sånn nye stiler. Jeg så den der... Den Count of Monte Cristo-serien. Å, herregud, ja, den er noe for seg selv. Den er noe for seg selv, sånn visuelt. Gankutsu eller noe sånt, heter den. Ja. Den er fantastisk. Mm. Ja, den digger jeg. Også veldig lite typisk anime, sånn story-messig. Ja. Den er spesielt, den er... Men den er kul. Jeg liker veldig godt at de har laget en anime, og at de har gjort den så spesiell. Mm. Oi, den der skal jeg ikke ha. Hvor mye penger har jeg aldri hatt i spillet? Det er 64 000 gold. Nice. And I'm gonna lose all of it. Oh no. Tom for healing. Sin forskriver datter og hans på 14 ser kun på anime for Tio. Hun elsker det. Bra, bra jobba datter til sin for. Det hun har skjønt da. Ja. Men cirka da jeg begynte å utgå. Parenting done right. Mm. Jeg så på en av de første seriene jeg så på. Var ikke en av de beste. Det var Inuyasha. Ja. Og den har noen rare scener i seg. Og en av de, så kom pappa inn. Oh. Og det, da sleit jeg med å forklare hvorfor jeg så på tegnefilm, som i tillegg var veldig weird. Se den! Så det har ikke alltid vært så lett å liksom kommunisere det til mamma og pappa. Og det var jeg så på. Min første, hvis du ikke ser, tenker liksom på Pokémon eller Digimon og den gjengen da. Mm. Så var den første jeg så, jeg så opp igjen noe nylig. Jeg har sett den mange ganger. Og da er det fantastiske Oran High School Host Club. Det er faktisk en av mine favorittanimer som er der ute, og det er hovedsakelig fordi at det er en parodi på alt som du ser i anime. Aha. Og det har fantastiske karakterer, fantastiske voice actors. Han som spiller hovedhost-duden, for det er en sånn der klubb da, der du har masse pene gutter, som pene jenter kommer og betaler for at de kan på en måte bare bli underholdt av deg. Det er ingenting seksuelt, det er bare at de sitter der og drikker te med hverandre, liksom. Ja. Og han er peneste duden, som liker å kalle seg selv The King. Han er voicet av samme fyren som voicet Yagami Light i Death Note. Og da er min største anime fun fact, for han der fyren der er de liksom... Åh, han er min favoritt voice actor. Han duden der. Åh. Men apropos det, vet du hvem han er i Kingdom Hearts? Har du lyst til å gjette hvem av de tre? Han kan være hvem som helst. Ja, han kan egentlig det. Ja. Han er IQ. Åh, nice. Det passer ganske bra. Fordi at den samme fyren er jo også Ling Yao i Fullmetal Alchemist. Han er asiatiske som spiser masse mat. Stemmer. Så han duden her ser en overraskende ofte. Og veldig mye i Bones animert. Mm. Og jeg snakker ikke om dubben, jeg snakker om the Japanese man himself. Yes. Jeg
er veldig subs person. Nå er det veldig tens her. I did it. You did it? I did a thing. Huh. Jeg har den der. Ja, den tror jeg vi har. Eller? Det er noe bra. Det er litt vanskelig. Ja, jeg vil ha den. Nå har jeg overlevd lenger enn jeg trodde. Bra jobba. Thank you. Og det er 9 minutter igjen av streamen. Gjør det bra. Jeg tenkte jeg skulle prøve å rekke mackeren i dag, for jeg er så sulten. Men du, i verste fall så kan du jo gå bort til døgnåpne. Ja, da må jeg gå i en time. Ja, det orker jeg ikke. Skulle du ikke lage noe digg ostesmørbrød i stedet? Jeg har gjort det tidligere i uka. Jeg ser noen flere som etterspør level update, og der kan vi se at den er... Oi. Den kan være den får en liten... Liten reboot? En liten reboot, en liten patch. Mm-hmm. Så da jobbes det med? Det gjør det. Det kommer det kanskje ikke til å hete level update heller. Nei. Kanskje det ikke handler om spill en gang, at det er... Nå tok jeg litt langt her, men... Ja, vi skal dekke film i stedet. Det blir noen sminkekanal. Sminkekanal, ja. Sånn er det, vet du. Når jeg har kommet inn, så er det det jeg har gjort. Det er det jeg har lobbyet meg bakgrunnen nå i mange år, bare sånn for å få høre det. Ja. Gjør om du har levelet opp til en sminkekanal. For du er jo egentlig sånn undercover rosa blogger, du, Frida. Ja. Så dere som bare... Nå kan dere tenke at jeg visste det. Jeg visste det. Sånn er det, vet du. Mm. Jeg bare latet som jeg var gamergirl, og var egentlig sånn internet-gamergirl. Ja, sånn fake gamergirl. Sånn fake gamergirl, ja. Ja. Så det har dere, folkens. Rett fra... From the horse's mouth. Yes. Mm. Oh my god. Da er jeg litt anspent. Jeg trenger litt positiv energi. Øystein skriver at han på TG hadde rett hele tiden. Ja. Han var egentlig sånn undercover-fyr, han. Ja, ja. Men han prøvde å blå om et cover. Han var egentlig sånn der... sånn fyr som... Sånn, hva heter det? Whistleblower? Ja, ja, whistleblower! Ja. Ja. Og så bare glemte jeg å edite deg vekk. Ja. Det var egentlig litt trist der. The truth all along. Yes. Hvor er det jeg ikke har vært nå? Er det den blå døra jeg ikke har vært i? Da blir det den blå døra, folkens. Jeg vet hva, det gjør ikke det. Vi tar heller, throne room. Throne room. Du kan finne en sånn hemmelig sted, men jeg har ikke finnet det stedet. Ole Kri skal bare skifte navn til Make-up og det. Make-up Norge. Make-up Norge. Åh. Ja, det er så sånn tease. Det er en nøkkel til. Du kan gå inn, men jeg tør ikke. Nå har jeg null healing. Så Lucke Jonsen spør om favoritt anime, og der er svaret delt. På en måte. Full Metal Alchemist Brotherhood vil alltid stå på topp. Mm. Med en... Evangelion og Oran High School Horse Club som sette nummer to. Ja, Evangelion er høyt på meg, altså. Og så rett under der igjen så har vi Drøss. Jesus Christ, der er det mye. Det er på en måte... Jeg glemmer alt jeg har sett, for det begynner å bli en del. Nå blir dette her det siste vi gjør på streamen, tenker jeg. Dette er den bossen jeg ikke har klart. Oi, er det siste boss? Det er siste boss, tror jeg.
Tenk hvis du får det til noe... Ja, tenk om jeg runder det for første gang på stream. Ja, for det var jo sånn vi snakket om, at du var jo egentlig litt redd for å anmelde deg spillet, for du har jo ikke fullført det helt. Ikke sant? Ok. Så jeg må bare si at jeg kommer ikke til å klare det, fordi jeg er for dårlig i våpen. Du er for dårlig til å kaste sten. Jeg er for dårlig til å kaste sten. Og det kommer ikke til å gå. Men, jo da. Men vi prøver. We believe in you. I will do my best. Det er pent her da. Se på stedet her. Åh, ja. Beautiful. Og der står den. Og så det, ja. Det der er en... Det er ikke da... Shoulder pads til... Eva 01. Jo, det er det kanskje. Kanskje han er en Eva. Ja. Dette er The Hand of the King. Jeg visste ikke at han kunne bli poison, men det var litt kult. The Hand of the King, så det er ikke The King? Nei, det er bare The Hand. Så det kan jo være det er en til? Ja, kanskje. Kanskje det er flere faser, eller noe? Oi. Kanskje han blir til hele The King? Oh shit. Han blir forfremma. Ok, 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 ok. Jeg likte større, altså. Eller, ja. Hva du kaller det der? Ja, hva er det der? Det er et godt spørsmål. Problemet er at han, det kommer så mye mobs, og i tillegg så gjør han så mange ting. Oh god. Jeg gjør mer damage på nå enn jeg gjorde forrige gang. Det er bra. Mm. There is progress, kind of. Kind of progress. Kind of progress. Oi, gud, shit. Men han er poison, så det er kjempebra. Oh. Heal. Ok. Oh god. Å nei, han slår hele banen etter hver gang han gjør noe. Å nei. Help. Help. Hvis noen i chatten har tips, now's the time. Du må ikke dø. Ikke dø. Og så slår han mye. Ja. Jeg kan drepe bossen ved å ta livet av han. Og så det viktigste er å vinne. Ja. Ja. Ja, men da har vi det. Da tar vi det. Ja, da tar jeg. Altså, han er mindre enn 50% igjen. Ja. Men han har også flere faser, tror jeg. Nei, ja. Han blir bare verre og verre. Elite. Jeg fikk en Elite Disgusting Worm. Så bra. Det er sikkert fint. Aha. Nei, nå får han ikke gjort noe. Ok. Slutt. Vil ikke. Don't take off my life. Don't take off my life. Don't take off my life. Oh god. I'm gonna die. Oh nei. Heal. Thank you. Det var siste healing jeg hadde. Det går ikke det her, men jeg har kommet lenger enn jeg gjorde forrige gang. Splitfire har et bra tips her, Carl. Ja. Husk at det viktigste er ikke å vinne, men å ikke tape. Ja. Det er helt sant. Ok. Men da er dette officially my best run. Tappte du? Nei, men jeg har tatt mer liv av han enn jeg har gjort før. Ok, da er jeg med. Så nå da fikk jeg det på Scream, så jeg er fornøyd med. Ja, da er det viktig også. Ja. Det er liksom ikke så mye om å gjøre heller. Nei. Se på åpen hans, og se på min. Er vi dead? Hashtag litt sånn som Dark Souls. I'm dead. Er du dead? I'm dead. Oh no. Shit. Det var nesten. So close. So close. Og tilbake til starten. Lost all my money. Oh no. Men det var en representasjon av hva det spillet her er for noe. Ja, og bra timing, sånn som folk snakker om her. Ja, det var det. Shit. Ok, men da tror jeg vi må runde av for denne gang. Yes. Takk for at dere kom, folkens. Og stay tuned for en anmeldelse av spillet. Yeah. Det blir en høy score. Såpass kan jeg si. Se den. Og så ses vi igjen i podcast og stream og alt mulig. Da gjør vi det. Takk for i kveld, og ha det bra. Ha det.